da plattform. Det vi prøver å få til, det å gjøre Equinor i stand til å utnytte alle de datene som tilgjengelig for oss, til hva nå enn det vi trenger å løse. Vi har vært på en reisestund i forhold til datamash. Jeg skal prøve å dele litt av de erfaringene som vi har gjort oss. Først så bare lurte litt på hvem vi her i dag. Det på en måte nørdesamlingen? Er det oss? Hvor mange er liksom datanørd? Liksom, ja, det en del. Hvem det sånn, nei, ikke det hele tatt, kommer ikke igjen i det. I'm not a nerd. Velkommen skal du være. Du godt, her du alle velkommen. Vi kan bare bli flere. Alright. Først litt om Equinor, bare for litt kontekst. Hvor mange her det som har jobbet i Equinor på et eller annet tidspunkt? Som ansatt eller leverandør eller... Ja, det en god del. Ganske mange kjenner godt til oss. Nå vi 22 000 ansatte i 30 land, så vi 80% ansatte i Norge, og så har vi også i Storbritannia, USA, Brasil, men også en veldig mange flere land enn det. Vi 8000 leverandører, da det selskaper vi snakker om, 8000 selskaper som leverandører til oss. Antall eksterne folk som ikke ansatte jo flere enn de som ansatte, så det veldig mange folk involvert. Og det at vi har så mange leverandører betyr også at vi har veldig mye data og informasjon som vi må levere ut, og som vi må få tilbake i disse leveransene. Vi har tradisjonelt vært olje og gass, og har nå masse ambisjoner når det gjelder fornybar og lavkarbonløsninger. Prøver så godt vi kan, få til mye mer på det. Men fremdeles ganske preget av et olje og gass. Så, hva vil vi med data i en år, og hva har vi gjort? Vi vil selvfølgelig bruke data til å være jobbe sikkert, redusere karbonavtrykket vårt og levere på verdi. Og vi har gjennom vår digitale agenda realisert 4 milliarder amerikanske dollar i forbedringer fra digitale initiativ. Så jeg vet, det blir så høyt tall, altså det er fra 2019 til 2022, det blir så høyt tall at det blir så god kan forholde seg til, det er kun gevinster fra våre digitale aktiviteter de siste årene. Veldig mye av dette handler om hva vi har gjort med data. Og så noe av dette er for eksempel knyttet til integrerte operasjoner som sitter her i Bergen på Samsli og støtter anleggene ute i sjøen eller raffineriene på land med tjenester ved at de bruker data aktivt for å forbedre produksjon, hindre negativtid, redusere karbonavtrykk og så videre. Og i september så hadde de hva vi kaller en catch på Kårstø, hvor vi har en anomaly detection som de prøver aktivt, som opptatt at her det et eller annet som skjer på noen roterende utstyr. Den var verdt 300 millioner norske kroner. Så det er sånn, pengene her blir veldig, veldig store og veldig fort. Men det er ingen tvil om at det er verdi i å bruke data aktivt i vårt selskap. Og vi har fremdeles masse potensial igjen. Så, her tidligere i år fikk vi en ny teknologistrategi. Og der, på det grønne der, litt usynlig, men der står det transforming into a data-driven company. Så vi har masse mer igjen å hente, fordi om vi har kommet med digitaliseringsfokus, aktiv bruk av data i flere år, så er det ikke gjennomstyrt. Gjennomstyr ikke alt vi gjør i selskapet enda. Så vi har fremdeles masse potensial igjen. Og her er det litt mer beskrivelse av hva er det som vi skal fokusere på i forhold til hva vi gjør i dag, men også i forhold til hva vi har tenkt å gjøre i fremtiden i selskapet. Så hvordan ser egentlig landskapet ut i Equinor i sånn type? Vi har jo et svært komplekst datalandskap. Så når jeg sjekket, var inne og sjekket i går, da hadde vi da over 4000 ulike systemapplikasjoner under administrasjonen. Så på en måte IT i Equinor er ganske komplekst. Vi vet ikke helt hvor mye data vi har. Her er det estimert til 70 petabytes. Men det liksom, vi har ikke noe godt telleverk på akkurat hvor mye data blir, ligger det her og der, og skal vi telle dette en gang, to ganger, tre ganger, skal vi telle volumen, skal vi telle hvordan skal vi telle det? Men det er data da for hele verdikjeden. Selvfølgelig når det gjelder undergrunn, så blir dataene veldig, veldig store. Noen data er veldig raske, så det er et komplekst landskap.
Men det vi ser fremover, jo at det som vi trenger å kunne bruke data på tvers av hele verdikjeden, for det ser vi, det det vi vil trenge for hvordan vi skal operere fremtiden. Så det ikke helt rett fram. Og så det sånn, ja, ok, hvordan interessert i data? Hvordan skal vi få til dette her? Alle disse datene som tilgjengelige for oss, i selskapet, hos våre leverandører, ute i verden. Hvordan må vi organisere oss for å kunne utnytte alt dette her? Og da har vi letet og prøvd å finne ut hvordan gjør vi dette her? Og vi så at når datene ikke kom, ja, dette her, her er det noe som kan passe hos oss. Dette har vi tro på. Kom igjen, la oss sette i gang. Så vi fant ut, satt oss inn i det og lærte deg litt av dette. Det jo en, jeg synes det litt sånn krevende materiale. Vet du hvor mange som har lest opp på datamesh? På stykker, ikke så mange. Vi fikk jo en veldig god beskrivelse tidligere her av Sparebank Vest. Det var en veldig god beskrivelse på prinsippene. Det synes jeg det litt krevende for det. Det er ganske akademisk i noe av dette språk, sosioteknisk metode. Hva er det for noe? Sånn, det er liksom, ja, vet ikke helt. Men dette gir mening. Disse fire dimensjoner, fire prinsippene gir mening. Men domeneorientert eierskap, data som et produkt, dataplattform, selskap inne der. Og så er det som gjennom federated computational governance. Er det egentlig det da? Så det er sånne ting vi har prøvd å finne ut av, og så få på plass. Så skal vi bare dele litt noen av de erfaringene vi har gjort på disse ulike områdene. Og det 5 minutter til meg, eller? Nei? Nei. Så, men dette jo en reise. Så vi har jo som alle disse verdiene som vi har da realisert gjennom digitalt, jo knyttet til massiv innsats over flere år. Så hvis vi går tilbake da, til sånn type 2018, hva hadde vi da? Og da hadde vi allerede demokratisert Power BI. Så alle som vil kan bruke Power BI, ingen hindring. Det er bare be med tilgang, vær så god å kjøre på. Nå er det litt, lagt på litt mer åpnes på det, det hadde vi ikke den gang. Vi hadde digitale rommet med disse tingene her som vi skal levere på. Så styrte pengene, folkene, prioriteringene inn på det. Vi har en sentralisert, skybasert plattform. Vi har et strategisk partnerskap med Microsoft. Vi hadde startet med ett team, en datalek. Så ble det to, så ble det tre, avhengig av hvor i verden disse datalekene måtte bo, og det vokste. Så hadde vi et sentralisert team som håndterte risikoassessment. Vi har eksponert veldig mye ulike lovverk som vi må forholde oss til, og som har betydning for hvordan vi skal forvalte datene våre. Om det er altså, GDPR er ikke så stort hos oss, for det er ikke sånn, vi har ikke kunder på den måten, men om det er eksportkontroll, eller om det er IP-rettigheter, eller innside, eller sanksjoner, eller individuelle hensyn. Og nå har vi masse nye lovverk som kommer inn, med sikkerhetsloven, og energiloven, og EU. Sånn er det hele veien. Så vi må sørge for at vi har god forståelse av hvilket lovverk og hvilken risiko som dataen som skal tilgjengeliggjøres, er eksponert på. Så etter hva som det tiden gikk, så vi at dette ble flaskehals. Veldig mye av disse sentraliserte måtene å organisere oss på, det stoppet ting opp. Alle disse ambisjonene, hele dette veikartet, det ble propper i systemet. Så for å håndtere det, så spesielt når det gjaldt dette med de sentraliserte leveransene i datasjøen, så flytter vi workloads ut til ny team, for å spre arbeidet utover, så de kunne jobbe mer parallelt. Vi fikk etablert en federert modell for datagovernance, som sa noe om okay, hvordan fordeler vi ansvar for data rundt omkring i organisasjonen. Så den fikk vi da allerede på plass i 2018, uten noen folk inn i den, men liksom sånn, det er sånn vi tror det må virke, og så har vi over år fått på plass roller og ansvar, faktisk folk som jobber inn i denne federerte modellen. Og vi flytter da ut ansvar for denne risikovurderingen til disse nye datalederne som ble etablert gjennom den. Så vi har også vært ok, vi må sentralisere til data science-kapasiteten, for den har trengt seg et annet for oss. Så det var på en måte der vi var, hva gjør vi nå da? Hva gjør vi nå? Nå er liksom, vi omorganisert, vi har ikke lenger dette felles digitale veikartet. Hvordan skal vi drive
datastyring og forvaltning fremover, hvor vi tror på datamesh. Nå det ikke bare datatilgjengelighet for ekspertene som skal bygge de digitale løsningene, det også for digitale citizens, vanlige folk som har en interesse. Hvordan kan vi få på en måte data i hendene, jobbe mer analytisk selv og utnytte AI? Så det den retningen som vi laver. Og hva vet vi om dette med at ja, hvis de ansatte skal få mer utnytte data, gjøre mer selv, i hvert fall, vi har jo en svært kompetent gruppe med ansatte som høyt utdannet, veldig tekniske, dybde. Folk vant til å forholde seg til data, stor grad. Hva det de egentlige utfordringene for å gjøre mer datadrevet? Jo, jeg vet ikke hvilken data vi har. Så veldig det som Hilde kan peke på. Det akkurat samme problemer. Jeg vet ikke hvilken data vi har, hvordan skal vi få tilgang til det? Hvor begynner jeg egentlig her? Eller nei, jeg har ikke kompetanse egentlig til å jobbe som data på den måten, eller vet ikke helt om jeg kan stole på dem. Så dette var jo veldig gode problemstillinger å si, ok, kan vi bruke, bevege oss inn i datamesh med dette fokuset for å hjelpe våre ansatte å løse disse problemstillingene. Så det som var fordelen når vi startet da, å si ok, nå skal vi på en måte implementere datamesh, vi brukte ikke akkurat de ordene, men gjør data tilgjengelig til de mange, det var at vi hadde allerede dette domenorienterte eierskapet på plass. Nedfelt i styrende dokumentasjon med økende grad av dataledere som har ansvar for sitt datadomene. Her det stor variasjon mellom mulige områder. På ett domene så er det kanskje svære datakontor, masse folk som jobber der, har masse ambisjoner i forhold til hva de skal få til når det gjelder ulike behov som trengs å løses, data etterspørsel i forretningen. Hvis andre mer sånn, nei, men vi skal håndtere risikoen. Det egentlig det vi klarer å håndtere. Vi har kanskje en 20% stilling i tillegg til masse andre ansvarsområder. Så her en stor variasjon i forhold til hvordan dette er satt. Så når vi begynte da å si, ok, ja, nå vil vi komme oss videre med datamesh, dataprodukter og så videre, så fant vi fort ut vi mangler en governing body, en styrende enhet hvor vi kan ta beslutninger på tvers av alle disse domenene. Vi må ha noe sentralisert som hjelper oss med å få til felles governance og for eksempel interoperabilitet og sånt på tvers. Hvor skal de beslutningene tas? Da etablerte vi dette data governance council, hvor dataledere er medlemmer. Så hjelper oss å ta beslutninger. Så det var i hvert fall det målet vi oppdaget veldig tidlig, at vi måtte få på plass. Det vi hadde gjort tidligere i denne digitale veikartet var jo at vi hadde gått fra sentraliserte team til å flytte dette ut til mange distribuerte team. Mange distribuerte team. Vet ikke helt hvor mange team vi har. Så nå skjønner jeg at det er sikkert noen her som jobber i noen av disse teamene. Vi har ikke tellevert på det. Vi vet ikke hvor mange team som jobber i Equinor som sørger for datatilgjengelighet. Så sett, ok, la oss i hvert fall fokusere på de som jobber kildenært. Dette kaller vi datateam. Målet er jo å bevege oss mer mot hvem team er som er ansvarlig for kilden. Vi kan ikke gjøre det. Vi kan ikke ha 4000 team som tilgjengeliggjør data når vi har 4000 applikasjoner. Det går jo ikke. Så hvordan er det dette egentlig skal gjøres i fremtiden? Men vi har veldig, veldig mange team. Vi vet ikke helt hvor mange team vi har. Noen jobber kildene, noen jobber mer i forhold til hva er applikasjonen eller visualisering og integrasjon av data som er konsumorientert. Det er masse ting. Så hva er det disse leverer? Hvilken domene hører de til? Spesielt det der med å assigne team til domener. Der er vi ikke helt i mål. Men i hvert fall, her har vi masse team som allerede har tilgjengeliggjort data i årsvis. Men det er jo ikke et dataprodukt. Hvordan beveger vi oss fra at det de leverer som data, løsninger, blir et dataprodukt. Så det var det vi da prøvde å fokusere på. Og så er jeg sånn, ja, ok, men hva er noe dataprodukt? Jeg skjønner ikke dette her, hvordan skal vi forklare det? Og det var fryktelig vanskelig. Så prøvde vi oss med denne økologisk pannekakemetaforen. Vil ikke si det var sånn super veldig bra. Muligens fordi at dette kanskje fokuserer litt mer på type lineage og provenance og den type ting som hvis ikke du finner dataen, så er du ikke interessert i lineage. Det, liksom, det kommer mye senere.
Vi definerte masse vi lagde definisjoner for tydelig og hva det dette handler om, men det blir jo veldig vanskelig å kommunisere når alle er opptatt av teknologi. Hvor er teknologien her? Satt teknologien? Så det er sånn svært krevende å gå inn i dette, en litt sånn agnostisk tilnærming hvor vi ikke skal snakke om teknologi. Fryktelig vanskelig. Hvordan skal vi øve oss mer på det? Så, ok, men hva hvis vi heller tenker at det skal være elsket av brukerne, liksom brukerne og elsket av brukerne, sånn at de bare liksom roer mål og bruker det. Ja, det fungerte ikke helt det heller. For det vi snakker om er de som er svaret for dataen eller datatiden som bruker, det er liksom, det er ikke så mye dialog med brukerne. Så, ok, men hva hvis vi da heller snakker om at vi skal sørge for tilgjengelige data på sånn måte hvor vi kan gjøre ting én gang i stedet for 2, 3, 4, 5, 6, 7 ganger. Og ha mer sånn, fokusere på at vi defragmenterer datalandskapet. Er det en bedre vinkling? Så vi, nei, vi har ikke helt klart å treffe. Hvordan skal vi snakke om data som et produkt eller dataprodukter på en måte at de ulike grupperingene som er det dialog med skjønner dette? Eller at vi får det samme bildet av hva det er? Er det tapir? Nei, det er ikke tapir. Det er ikke et produkt. Det er et grensesnitt inn til et produkt. Det er det? Nei. Så det som vi har sett hjelper, det er et støtteteam. Så det fikk vi etablert en sjef som sa, ok, jeg er sjef for dataprodukter. Hvordan vi skal på en måte hjelpe alle teamene og de som trenger det til å gå fra å levere hva noe enn de leverer, til at det skal bli faktisk et dataprodukt. Masse ambisjoner om at dette skulle være perfekt. Vi skal ha alle, liksom masterdata skal være perfekt, datakvalitet skal være perfekt. Det er bare å parkere. Nytt og gøy. Vi begynner mye enklere. Hva er minimum som vi må ha på plass? For vi kan si, nå er det et dataprodukt. Minimum, dette, disse tingene må være på plass. Og da var det det bare en eier, du må ha et team knyttet til seg, du må inn i datakatalogen. Veldig mye manuelle prosesser knyttet til dette da. Da blir det sånn, ja, men vi kan ikke ha manuelle prosesser, alt må automatiseres. Så vekk! Nå er disse tingene manuelle. Sånn er det bare. Vi må nødt til å komme videre. Tilgangskontroll, selvfølgelig. Og det vi kaller rights to use, som er en oppsummering av denne assessment for alle disse juridiske risikokravene vi har, som summerer opp hva er det du som bruker disse dataene har lov til å gjøre med disse dataene. Det er noe vi trenger mye mer gjennomsiktighet i. Så disse tingene prøver vi å begrense da. Hva er jobbet som skal gjøres for å si, ok, her var det data, nå er det dataprodukt. Så var vi inne og sjekket i går. Da hadde vi da 133 publiserte dataprodukt på tvers av 8 domener. Og der var ambisjonen da, sånn, ja, kan vi få 200 dataprodukter på plass i Equinor? Krise, liksom det verste du kan gjøre, det er å lage metrics på å telle dataprodukter. Altså, vi må ikke telle dataprodukter. Og det er sånn, ok, skjønner hva du sier, men hva skal du måle hvis du har null? Altså null dataprodukter, hvordan skal du måle noe da? Vi må gå fra null til noe, og så, dette hjelper oss med å se for spredningen mer utover organisasjonen, og ikke bare på av disse 133 dataproduktene, så er over 100 de på ett domene som har veldig liten utstrekning i forhold til hvem de dataene er relevante for. Så vi trenger å få tilgjengeliggjort data som produkt fra mange, mange flere domener enn det. Så for oss så har det hjulpet med telleverk for å telle dataprodukter. Nå har vi null, nå har vi en, det første, nå er to, kjempebra. Og så, ja, men det må jo være relevante dataprodukter. Ja, absolutt. Selvfølgelig må det det. Men dette er såpass annerledes måte å tenke på, at det er likevel nyttig å gå gjennom dette her for data som kanskje ikke skal brukes i 20.000 ansatte. Så det er å liksom forstå, ok, åja, det er det dette betyr, det er det dette innebærer, og det er veldig viktig læring for oss. Vi ser at dette er noe som gjør oss flere ganger før man skjønner, åja, og det er sånn det var, ja. Ok, men nå det blir det så mye lettere senere. Og det blir også noe som hjelper oss å si, ok, men dette kan vi automatisere, og det kan vi automatisere. Hvis vi ikke har gjort det i det hele tatt null ganger, så klarer vi heller ikke å se de tingene.
Så, teknologi. Selvfølgelig handler jo dette også om teknologi. Og med alle disse teamene som jobber med å gjøre til data tilgjengelig for Equinor, nei, vi har ikke standardisert. Vi har ingenting som sier det den arkitekturen du skal bruke, det disse komponentene, det sånn og slik. Og det gir jo en svært høy kognitiv belastning for disse teamene, for alle må kunne alt. Så da sa vi, ok, selvfølgelig, her er det mulighetsrom. Vi trenger at det blir noe felles plattform som gjør dette lettere for alle teamene. Og satt i gang på arkitektur og forståelse og ditten av skyen og hvordan er det dette her skal henge sammen og hvor er det vi har masse assessment, hvilke gater vi har og begynte å bygge denne plattformen. Og så, bang, der kommer Microsoft og sier ja, men vi kommer med noe som heter Microsoft Fabric Velstart. Begynte å kikke på det, og det er jo nesten i hvert fall 8% overlapp i funksjonalitet av det vi nå har begynt å bygge, var å presse på oss på den byggingen, parkere den, gjøre oss klar til å se hvordan kan vi heller utnytte det. Så det er viktig læring av det er ikke bygg noe selv, holdt jeg på å si. Altså, alt det som går så utrolig mye fortere enn det vi klarer å få til selv. Så det, nå vet vi jo ikke helt akkurat hvor mye dette vi dekker. Det er selvfølgelig det er ingenting som er dekket. Ingen leverandør vil kunne dekke av Equinor sin behov. Men at mye kan dekkes, ja, det tror vi. Og så igjen, en stor sånn nørdediskusjon. Jeg vet ikke hvor mange som har vært involvert i den. Det var ikke så mange som var på datamesh. Det, liksom, det var med datafabrik versus datamesh. Her er det krig. Det er liksom disse tingene på seg sammen. Skal vi velge det ene, skal vi velge det andre? Det var for det vi tror i Equinor, det er ja, takk begge deler. Det blir nok litt av det. Vi plukker og mikser og matcher alt etter sånn hva vi trenger. Vi kommer ikke til å få en ren datamesh. Vi kommer heller ikke til å få en ren fabric. Microsoft Fabric er ikke datafabric, men det har elementer av det. Vi kommer til å kombinere etter hva som passer oss. Viktig for oss er at vi skalerer. Og at vi får til mer gjennomsiktighet i de løsningene vi har. Og forstår hvordan kan vi få til mer av dette som hjelper oss med interoperabilitet. Der har vi ikke kommet så veldig langt ennå. En teknologi er definitivt en del av det, men vi har kommet kjempelangt uten at vi har fått, uten at vi egentlig har fått dette inn i disse teamene og på dataproduktene. Så, noen lærer på. Spesielt det med data som er et produkt, dataprodukt, det er krevende. Det har vært veldig krevende hos oss. Enten med at det liksom, ja, men alle snakker bare om teknologiord. Ja, men det er jo synaps, ja, men det er jo det er data. Det, nei, det har ingenting med data å gjøre. Det er ikke teknologien, det er dataene i seg selv. Åja, oh, hvis man snakker om data, så bruker man navnet på applikasjonen de kommer fra. For eksempel vi har en løsning som heter synergi. Ja, vi kan ikke snakke om synergi, det er den vi har i dag. Ja, da må vi heller snakke om dette. Det handler om sikkerhetshendelser, safety data. Det er dataene, de har ikke eget ord i gang. Og da skal vi... Så det har vært veldig krevende for oss, som vil si vi har definitivt ikke løst det enda. Så er jo denne her en utrolig rask utvikling av, og vi ser vi må bli kjempeflinke til å stoppe ting, og heller kunne konsumere på det som skapes i markedet. Vi hadde startet for eksempel med å utvikle vår egen markedsplass, liksom hva skal vi gjøre dette her. Og så kom den fra datakatalogleverandøren vår inn. Ja, men nå har vi laget en markedsplass på toppen av datakatalogen. Superlett for oss å bare switche over og løpe en sprint til denne SAS-løsningen. Og bare kunne parkere den custom-bilen som vi holder på med selv. Så dette her kommer bare til å gå kjempe mye fortere. Hvordan skal vi som selskap gjøre selv i stand til å hoppe på alle disse togene som bare kommer forbi en høy hastighetsspeed? Kjempe utfordring for oss. Vi har en innkjøpsprosess som er ekstremt krevende. Veldig langsom. Masse ting som skal testes og sånn slik. Passer ikke med dette her i det hele tatt. Så hva må vi gjøre for å få det til da? Det er vel det vi må finne løsning på, ikke løsning enda. Det kan aldri bli noe kommunikasjon, og det er jo litt sånn, hvordan snakker vi med de ulike miljøene til og med de tekniske miljøene, eller om det er andre datamiljøer, vi har jo masse datamiljø
knyttet til ulike disipliner I Equinor. Det Subsurface, nei, dataprodukt, det ikke noe for oss. Ok, hvorfor ikke det? Så det et eller annet der, hvordan skal vi finne og stå ut for den der kommunikasjonen, og ingen av oss felles språk på dette? Veldig krevende. Så det utrolig mange ting som beveger seg på en gang. Med både dette med hvordan håndterer domenene, ja, hva med dataprodukter, hva med teknologien, ja, hva med governance, og så alt beveger seg I litt sånn ulik fart. Så synes du kunne få til en sånn, men nå skal vi implementere data mer. Ja vel. Men nå var de borte her, mens dette var sånn. Det krevende å få til. Så hvertfall det som så fungerte, det var når vi hadde sjefer, vi fikk på en dataproduktsjef, vi hadde en dataplattformsjef, vi har forløpig ikke noe domenesjef, men vi har en type sjef som mer på governance. Men disse tingene må på plass, og de må spille på lag med hverandre. Det så vi, det har vi ikke hatt underveis, så det var en mangel. Men en gang vi begynte å få de rollene på plass, var det en kjempestor forskjell. Så, fremover, hva gjør vi nå? Nå, de tingene vi har gjort, har flyttet inn I linjene. Dette business as usual for oss. Vi ser dataproduktene, relevante dataprodukter, nyttige dataprodukter. Hva var en av de dataprodukter som ble godkjent denne uka? Det et dataprodukt som heter Alarm & Vent, som har vært etterspurt nå I 1,5 år. Så nå kom det første. Det skulle ikke Alarm & Vent fra liksom alle anlegg, men fra flere anlegg. Så vi ser at ja, men nå begynner det å virke, så nå må du være utholdende. Nå setter vi det opp inn I linjer med egne ansvarsområder som skal hjelpe og støtte og levere på dette. Så det reisen fortsetter. Så det som vi tror at det data som det som skal være fuel for future of energy hos oss. Ingen tvil om at data fortsetter å være sentralt, sånn som det allerede og at vi har behov for å utnytte dette over hele verdikjeden og I hele organisasjonen. Nå, de store tallene som vi kan si, ja, så mye har vi gevinst har vi fra digitalisering I Equinor, det jo fordi at marginene mye større I olje og gass. Sånn vil ikke være I kvinn, for eksempel, eller I smål. Desto viktigere å være dødsgod på data. Vi har ikke rom for å gjøre ting 2, 3 og 5 ganger, så vi nok har mer inn forbi olje og gass. Og ikke minst at det kjempeviktig for oss å få ned på bordetrykket og på tallet situasjoner. Data sentralt I det vi har. Alright, det var det jeg hadde tenkt å dele. Jeg håper dere fikk noen erfaringer å ta med dere hvis det noen som skal begynne med data mesh.